alle sammen, og hjertelig velkommen til mitt navn. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er jeg tilbake. Men det her er det sykeste jeg har sett. Jeg har funnet fram et ekstremt spennende klipp til dere i dag. Så da tar vi bare å hoppe inn i videoen. Før the video starts, guys, we are giving away over 10 gift cards every month. And these gift cards include Xbox, PlayStation, Amazon, iTunes, and Google Play. All you need to do to enter the giveaway is like the video, subscribe, and don't forget to turn on post notifications. Then in the comment section... Ok, så før jeg da klikker på play på videoen her nå, så sier det da eieren av YouTube-kanalen her som lagt ut videoen her at det her er tydeligvis helt syke klipp, at det var liksom... Det var nesten sånn ikke ville legge det ut engang, for det her var så sykt. Så da er jeg virkelig spent på å se om det her er sant eller ikke. Eneste måten å finne ut det på er å klikke på play. Det gjør jeg nå, og da kjører vi på. Skal vi se, da har jeg nesten på crash i bakruta der også, eller i bakre delen av av bilen også. Og så der hadde jeg byttet trøkken felt. Wow, eller ikke traileren kanskje felt. Men syklisten her, motsyklisten, skulle liksom i feltet være også. Hva feltet er? Wow! Se der, vet du, det var nesten så kjøret på mannen der. Oi, det der tror jeg kommer rett under bilen. Jeg tror det der kommer rett under bilen, og kanskje blir påkjørt. Det er sånn som en datter i hvert fall, det vet du. Der reiser han seg opp i hvert fall. Han overlevde da, det er i hvert fall bra. Oi, hva i alle dager var han der fyren der, på så filosofert over. Ouch, se der ja, fy flate. Åh, hun er overlevd. Åh, hun eller han er overlevd. Åh, dæven. Steike. Det er ikke måte på, se der ja. En ting dere har sett, dere kommenterte veldig masse av, er at jeg snakker utrolig masse, og da skal jeg prøve å bli litt mer mildere på å ikke ta oss og gjøre. Oi! Hør på sladda her også. Det går skikkelig togkontrift også, du. Åh! Herregud! Fy flate, den kommer fort også, altså. Det som jeg merker gjentatte ganger, er at for dem som kjører utrolig fort, dem som ser ulykka med, dem som kjører helt normalt, dem ser det ikke noe ulykka med. Som bilen der også, kjørte hun insane fort også. Det var veldig nærme. Det var mye mer nærmere enn jeg trodde faktisk. Så der da, nå kjører han utrolig fort. Dette er langt å fortsette, det er jeg sikker på. Dette går fort, ass. Dette må være hvertfall 180, 200. Så er det forbi-utkjøringen der også. Derfor er det nærme, ass. Jeg hadde ikke tur til deg for å si det sånn. Åh! Herregud. Bang! Hva er det tre? Er det tre som ligger flottet der? Jeg tror det er tre som havna. Nei, som gikk gjennom da! Tenk deg hvis det er trestumpen der, da kommer jeg rett i ansiktet på han da, og ikke mellom dem. Dæven. Wow! Det der var sekundene, ass. Det der var seriøst på sekundene. Hva har skjedd da? Følg med mannen jeg står og filmer nå. Følg med nå. Vum! Det er sykt, ass. Åh, det gikk bra. Åh, det der gikk bra. Ryggekonkurranse. Nesten kjører på en fyr. Bang. Åh. En reaksjon der, for se reaksjon der. Vent da, vent nå. Nå kommer han. Åh, det er nydelig. Det er herlig. Åh! Åh, fotografen står bare over her. Åh!
Men gå opp ut da. Samme side tog nå. Fem nå, samme toget. Nå samme toget. Fem. Herregud. Pass deg. Ambulanse har refleksene, ass. Det må jeg ikke si. Nå, mulig mye å fare. Au. Det er så ikke gjort ut, i det hele tatt. Hva er det som kommer til å skje her nå? Er det en forbikjøring? Kommer til å kjøre gjennom? Kommer til å bytte fil? Eller hva kommer til å gjøre? Han bytte, han ser ikke. Han bytte. Han så han ikke. Oi. Leggen sa veldig lavt, altså. Veldig skadesving, ser det som han touchet bort i... Ja, ser det som han touchet bort i bilen der. Mens han svingt. Han lå seg veldig lavt også. Det er altså der, nå sammen i 100.000 kjemmede hjemme han. Samme han der. Han holder på, det er kjelper å skjønne ulykken når han kjører så fort. Han må ikke kontra, vet du. Men der drar han noen millimeter, altså. Og det er ikke langt. Oi, her har vi den, han. Her har vi den, oi. Jeg blir jo så redd av, altså. Jeg skal kjøre den sånn her en gang jeg også. Det har jeg bare bestemt meg for. Jeg synes det er superbra som motorsykkel. Men herregud, det er farlig. Det er sånn der. Hva? Hvorfor? Hva er greia, vet du? Herregud! Jeg skjønner sånn at jeg ser hva som er greia med folk egentlig. Når du kjører bil så vet du at du kan ikke bare peise på, vet du. Oi, se der. Du kan jo ikke gjøre det, ingen har kontroll, bare krasje. Han datt ut av traileren. Fy flotte. Kjemmer den i hunder og, ja, se der, ja. Hvor var den? Det var den der, ja. Mordsikkerne, gikk det bra med den? Oi. Hvilken bil er Sanders ta på noe? Sanders skift. Du skifter felt her da. Det er ikke måte på, vet du. Det er jo ikke måte på at han virkelig gjør det, vet du. Det er helt sykt. Der da, her er sikkert en race på gang også. Oi. Herregud, hva som skjedde med sykehengen, yes. Jeg er fremfor på, hva som skjedde med bilen? Skifter felt, ja. Bra at det er en linje til, skal du se. Bra at det er et felt, ja. Som ikke er veifelt, men som liksom er bare ut av veien. Kjører jeg fort, altså. Dette er fort. 200, nesten tror jeg. 215, nesten nå, hvis det speedometer er 250. 230. Det er fort, altså. Det er fort. Scooter gang. Driving Loki on the other side. Herregud. Sjokkert, ser jeg bare. Og der, oi, det var nesten så mange der det var. Han kan ha blitt krasjet, han kan ha blitt pannkaka han. Skjønne varten på den, skjønne varten! Fy flate! Men i alle fall, that's it for den gangen her. I dag så er det... Hvilken dag er det da egentlig? I dag er det mandag, og på fredagen så flytter jeg nedover til Oslo, og jeg gleder meg utrolig masse. Jeg skal gå mine to kokkelærlingsår i Oslo, og det kommer til å bli artig, det kommer til å bli dritstilig. Jeg gleder meg. Hvordan det skal bli med videoer fremover da, det er litt utsikker på. Men i alle fall, dere kommer til å få oppdateringer sånn underveis. Men ellers så håper jeg at du lytter om, gjerne legge en like, gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet. Og gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha bra!